På BBC for noen år siden så hadde man i den der radioserien som det er masse podcaster fra da, på fronter, den der In Our Times, hadde man som kåring av den viktigste av alle filosofer gjennom alle tider, da var det Marx som vant da. Og klart sånn, i forhold til samfunnsmessig betydning, så har han vært fryktelig viktig da, blant annet fordi han har skapt en filosofisk teori som ble omsatt i en politisk ideologi, som igjen da ble omsatt i praktisk politikk, som da, følge mange i hvert fall, ikke fungerte helt optimalt. Men uansett så er det jo fortsatt mange som helst inspirasjon fra Marx i politikken og økonomien, og mange som mener at han fortsatt kan brukes, at de kan brukes som et analyseverktøy da. Så han er jo ikke gått ut på dato, selv om da det ikke er så veldig mange stater igjen som ser på seg selv som marxistiske. Da. Det at hans teorier har blitt omsatt til praktisk politikk på den måten som de da faktisk ble, gjør at det er for så vidt god grunn til å tenke at han da er en av de mest betydelige, viktigste filosofen da, gjennom tidene. Han skrev mye, levde jo da fra 1818 til 1883, så ja, ble ikke utgammel, men han rakk å skrive en del, og det han jobbet med på slutten av livet var jo kapitalen, das kapital, som jo han aldri ble fullstendig ferdig med, som liksom er, kan vi si, det storverket hans da, det aller største han skrev, men han skrev jo skrev gjennom hele livet, så det er jo et kolossalt forfatterskap. Men ofte så skiller man litt mellom Marx sine ungdomsskrifter, som ikke var fullt så, skal vi si, fokusert på økonomi da, som hans senere skrifter, som jo først og fremst er en form for økonomisk teori. Han studerte jo filosofi og var jo godt opplest på den tidens filosofi, på Hegel for eksempel. Han sier som så at hans egen filosofi er en slags omvendt versjon av Hegel, at han snur så å si Hegel den rette veien. Da var Hegel forsøkt å lage en filosofisk teori om menneskets utvikling, så var det da menneskeåndens utvikling som han tok fatt i, mens det som Marx forsøkte var da å ta fatt i det materielle, altså rett og slett i hvordan samfunnet utvikler seg rent materielt, hva slags produksjonsmidler og så videre som man har, industrien utvikler seg, økonomien og så videre. Men i det arbeidet så er han for så vidt inspirert av Hegel da, men altså han har fokus likevel på det materielle, la oss kalle det det, mye mer enn på det idémessige, men han er også opptatt av det idémessige da, og da kanskje særlig i sitt tidlige forfatterskap. Jeg ser at han har en tekst som handler om det jødiske spørsmålet. Han var jo selv jøde. Hans far var vel rabbiner. Han skriver om Feuerbach, som jo var den tidens, skal vi si, store religionskritiker innenfor filosofien. Så skrev han da sammen med Engels det kommunistiske manifest i revolusjonsåret 1848. En kort versjon av en del av de tankene han for så vidt også da Engels hadde kommet fram til på den tiden, 1848. Engels var jo da det som ofte blir kalt en champagne-sosialist, ikke sant? Han kom jo fra velstående bakgrunn. Far hans var jo industriherre, og for så vidt det var jo Engels selv også, hadde jo fabrikker i England, blant annet. Og Marx levde jo store deler av livet i England, måtte flykte og bosatte seg i England, og hvor han levde store deler av livet. Og der var jo Engels også, da. Så familien hadde noen fabrikker oppe i Manchester, tror jeg, blant annet. Men likevel altså, så var han i høyeste grad på parti med Marx og arbeiderne, for å si det sånn. Akkurat hvordan han drev disse fabrikkene, og hvilke vilkår arbeiderne hadde på disse fabrikkene til Engels-familien, det vet jeg ikke riktig, men i alle fall i teorien, i ideologien, så var han jo da en, skal vi si, en som var på parti med arbeiderne da, for å si det sånn. Det vi skal se på først er noen tekster som han da skrev på 1840-tallet, altså utdrag fra det som han skrev da mens han var i Paris. Og en av de tingene han skrev om, og noe av det som på en måte har blitt stående fra den tiden, er det han skrev om fremmedgjøring og det fremmedgjorte arbeidet. Den fremmedgjøringsteorien til Marx er liksom noe av det som man fortsatt i høyeste grad har med seg inn i samfunnsvitenskapene. Så det er noe som har satt spor etter seg. Ikke bare sånn innenfor, skal vi si, politisk økonomi og mer sånn snevere marxistiske kretser. Det er noe som i høyeste grad har satt spor etter seg i mange samfunnsvitenskapelige sammenhenger. Og fremmedgjøring er jo et begrep som veldig mange bruker. Han var ikke den første som begynte å snakke om fremmedgjøring, men den første som begynte å snakke om det da på den måten som han gjør her sånn, i tilknytning til arbeidet i det moderne industrialiserte samfunnet.
Det var en periode hvor han var i ferd med å lese seg opp på ja, det som er oversatt som sosialøkonomi. Altså i den tyske teksten så står det nasjonaløkonomi, det var det liksom helt den tiden da. Og så forsøker han da å samtidig avkle økonomien, avkle sosialøkonomien, eller det som da som sagt het nasjonaløkonomi på den tiden her, avkle dens premisser, så å si, dens forutsetninger. For det sosialøkonomien da går ut fra som et premiss, og som godtar som premiss, er privateiendommen. Privateiendomsretten ligger som et premiss i sosialøkonomien, som en grunnleggende rettighet i samfunnet. Den forklarer eller forsvarer, legitimerer den ikke, bare sier at den er der, og den er en helt sentral del i økonomien i det moderne samfunnet. Så forsøker man da, innenfor økonomifaget, det gjorde man allerede den gangen, å forsøke å finne frem til noen lovmessigheter i det økonomiske liv da. Samtidig så har man altså ingen kritisk refleksjon over privateiendommens vesen, og derfor heller ikke denne atskillelsen av arbeid og kapital, kapital og jord, ikke sant? Det er noen bedriftseiere, det er kapitalisten som eier eiendommer, det kan være jordeiendommer for så vidt, og det kan være industrieiendommer, ikke sant? Det er de som har ting, det er de som har eiendom, som er eiendomsbesittere, og så er det da de som ikke har det, som da blir lønnsarbeidere i det moderne industrialiserte samfunnet. Får denne adskillelsen stadig mer mellom arbeid og kapital. Og når da sosialøkonomien, den økonomiske vitenskapen på hans tid, skal bestemme arbeidslønnens forhold til kapitalens profitt, for eksempel, så er det kapitalistens interesser som i siste instans legges til grunn. Altså man forutsetter det som skal utledes. Altså det er slik at økonomien er på en måte talerør for kapitalistene, for eiendomsbesitterne, for de som har kapital og eiendom, for industriherrene. Økonomien er et talerør for disse. Så sosialøkonomien tjener nærmest som en slags, skal vi si, legitimerende instans overfor det som er, overfor den økonomiske ulikheten som er i samfunnet, samtidig som den også da legitimerer griskheten og krigen mellom de griske, konkurransen, som også da Tønnis snakket om, som gjennomsyrer det moderne samfunnet. Men det Marx vil er å forsøke å gå dypere, om vi forstår sammenhengen mellom privateiendommen, griskheten, atskillelsen av arbeid, kapital og jordeiendom, av varebytte og konkurranse, menneskets verdi og nedverdigelse. Jeg vil altså forstå sammenhengen mellom det som man kaller denne fremmedgjøringen og pengesystemet. Der kommer den termen fremmedgjøring. For arbeiderne under disse vilkårene her, da, som økonomien på en måte bare tar for gitt, forsøker å finne frem til noen lovmessigheter for hvordan det fungerer. Denne situasjonen er det altså at Marx forsøker å analysere mer i dybden. Da. Her går han igjen da, først litt inn på altså, økonomiens elendighet, hvordan man bare godtar ting, ikke sant, som egentlig bør forklares, gjennomsyrer økonomien. Litt sånn som teologien forklarer det ondes opprinnelse med syndefallet. Forutsetter i historiens form som kjensgjerning nettopp det det skal forklare. Forutsetter på en måte synden, eksistensen av synden, i form av syndefallet da, og dermed kommer man ikke lenger i å forklare hva synden er og hvorfor man synder. På samme måte er det da med økonomien og grådigheten, konkurransen og så videre. Forutsetter at den er der som et grunnlag for det økonomiske livet, men kan ikke forklare hvorfor den er der, hvorfor den er oppstått. Det er altså grunnlaget for konkurransen, grunnlaget for grådigheten, grunnlaget for ulikheten som Marx forsøker å gå inn på. Han forsøker altså å gå grunnere til verks enn det økonomene gjør på hans tid. Og så tar han utgangspunkt i en kjensgjerning som han mener er åpenbar i samtiden, nemlig at, som det står her, jo mer rikdom arbeideren produserer, jo mer hans produksjon øker makt og omfang, desto fattigere blir han. Jo mer varer arbeideren produserer, desto billigere blir han selv som vare. Direkte proporsjonalt med at tingenes verden får verdi, mister menneskenes verden sin verdi. Så er det en verden som oppfylles av ting som skal produseres mer og mer effektivt, lønnsomt. Så arbeidet som sådan, så å si, det mister sin verdi, det verdsettes mindre og mindre, og også da arbeideren. Det overmannes på en måte av produktene av tingene, det er egentlig det Simmel også skriver om i slutten av den artikkelen sin, hvordan vi overmannes, hvordan mennesket overmannes av tingene som vi produserer, ikke sant? Vi mennesker, vi har gjennom historien produsert masse ting, altså kultur i vi forstand, ikke sant? Vi produserer noe ut fra vår egen natur og den ytre naturen,
Og så er vi ikke i stand til å reintegrere de tingene i oss selv, så vi blir fremmede, så å si, overfor alt som vi selv har produsert som menneskehet. Da. Og dette er det altså egentlig også Marx her skriver om, mer i tilknytning til spesifikt, skal vi si, moderne historiell produksjon. Så som han skriver her, den gjenstand som arbeidet produserer, så det en arbeider lager, arbeidets produkt, trer arbeidet i møte som, en, som et fremmed vesen. Ikke sant? Arbeideren blir ovenfor en objektiv verden som blir mer og mer fremmed overfor ham selv. Og så forsøker han da å systematisere hva som ligger i dette her, i denne fremmedgjøringen, altså ulike nivåer, rett og slett. Det første nivået er i realiteten dette her, er at arbeideren blir fremmedgjort overfor produktene, overfor tingene. I det som da man med tønnis kan kalle en sånn gemeinschaftlig produksjonsform, så er jo tingene mye mer en sånn direkte forlengelse av produsenten. Altså man er ansvarlig for hele produksjonsprosessen, et mer sånn håndverksbasert produksjonsmiljø, ikke sant? Så vokser produktene mye mer ut, organisk ut av hver enkelts arbeid. Det blir på en måte bare en forlengelse av en selv, da. Sånn som når barn tegner, ikke sant, så er på en måte det et selvuttrykk, en forlengelse av deres eget indre, så å si. Og sånn er det med mye håndverksmessig produksjon. Man har hånd om alle deler av produksjonsprosessen, og det man lager blir på en måte bare en ytterliggjøring av det en selv har i sitt indre, en forlengelse av en selv. Men sånn er det ikke med arbeideren. I masseproduksjonens tidsalder, ikke sant, så blir man stående helt fremmed overfor de tingene man produserer. Han er bare et likegyldig ledd i en svær prosess, hvor det er veldig mange andre som også inngår. Og de tingene som kommer ut i enden da, gjennom en sånn industriell produksjonsprosess, er på en måte helt intetsigende for arbeiderne som har vært med på å produsere det. Man er helt likegyldig i forhold til det, man er helt fremmed overfor det. Så det er den ene delen av fremmedgjøringen, altså arbeideren blir fremmedgjort overfor produktet, rett og slett. Det er også andre nivåer her, som han skriver her. Men fremmedgjøring kommer ikke bare til å uttrykke resultatet, altså i produktet, så å si, at det er snakk om fremmedgjort forhold mellom arbeider og produkt, men også i selve produksjonen som handling, altså i produksjonsprosessen, selve prosessen, selve arbeidet, så å si. Arbeidsprosessen, produksjonsprosessen er også noe som fremstår som noe ytre, som noe tvangsmessig, altså som noe fremmed. Det er ikke noe man gjør, så å si, av lyst. Altså i mer håndverksmessige sammenhenger så kan man tenke seg at man legger på en måte sitt indre inn i de tingene man produserer, og det blir noe lystbetont over det. Men her sånn, så blir man altså bare en sånn mekanisk brikk i en prosess, hvor selve prosessen på en måte blir noe fremmed, noe ytre. Som han skriver her, arbeidet blir noe utvendig for arbeideren, noe som ikke hører til hans vesen. Han stiller seg ikke positivt til arbeidet. Arbeidet avkrefter, så å si, og ruinerer arbeiderens ånd. Og dette har i sammenheng med at, som arbeider så selger man sin arbeidskraft, ikke sant? Til de som har kapital, så får man da litt penger i bytte. Så man taper seg selv nærmest. At arbeidernes virksomhet tilhører ikke ham selv, ikke sant? Den tilhører en annen, som han skriver her. Han jobber for en annen for å få noen lusende kroner i bytte. Så her har han da liksom en foreløpig oppsummering. Ikke sant? Han sier at fremdelingsprosessen som vi har sett på så langt foregår på to nivåer. Arbeidernes forhold til arbeidsproduktet og arbeidets forhold til produksjonshandlingen. Det er de to tingene vi har snakket om nå. Da. Men så er det altså nok et nivå her som han skriver nå, ikke sant? Det gjenstår å utlede en tredje side ved det fremmedgjorte arbeid. Og her er det altså at han da går over på det vi kan kalle en fremmedgjøring i forhold til det menneskelige artsvesen, kan vi godt kalle det, høres litt tungt ut. For mennesket er på en måte ut fra sin art, fra sin natur, bestemt til å, så å si, produsere fritt. Mennesket har en slags overskuddstrang i seg selv til å produsere, til å lage ting, til å uttrykke seg selv. En ting er at man da liksom tvinges i en viss forstand av umiddelbare fysiske behov, da, ikke sant? Til å gå på jakt og skaffe seg mat og så videre. Men utover det så har mennesket som art et behov i seg til å produsere noe mer, til å produsere fritt, sånn som det gir seg uttrykk da, i kunst og mange sammenhenger egentlig. En slags overskuddsenergi, da. Og der ligger menneskets frihet. Ikke sant? Ved å bearbeide den tinglige verden, så å si, bekrefter mennesket seg selv som artsvesen. Man legger seg selv inn i naturen, så å si, i måten man omformer naturen på.
Men dette er jo noe som da blir fratatt menneske i moderne industriell produksjon da. Her er snakk om en sånn tvangsmessig arbeid, hvor man ikke lenger produserer fritt ut fra sin natur for å omforme naturen. Så det menneskelige artsliv blir på en måte korrumpert. Altså det menneskelige art er en snakk om en fremmedgjøring for et menneskets artsvesen, som man kaller det her, i punkt 3 da. Men så er det et siste punkt, et fjerde punkt, nemlig at man blir i produksjonsprosessen i arbeidet, så blir man fremmedgjort overfor sine kolleger, altså overfor sine medmennesker. Man står der ved samlebåndet, kan ikke snakke sammen, men er alle sammen ledd i en mekanisk prosess, uten å være forbundet på noen som helst måte gjennom emosjonelle bånd, altså det er jo det Tønnis snakker om, ikke sant? Nei, i det moderne industrielle samfunnet så blir man gjort fremmed, ikke bare overfor arbeidsproduktene, produksjonsprosessen og sitt artsvesen, men også da overfor sine medmennesker da. Og dette gjelder jo ikke minst da i den moderne industrielle produksjonen, men det gjelder nok også mer generelt, sånn som både Tønnis og Simmel skriver om, i det moderne samfunnet. Men altså, det blir spesielt akutt da, kan man si, innenfor den moderne produksjonsprosessen på en moderne fabrikk. Så det er de fire punktene da, som Marx fremmedgjøringsbegrep kan da deles inn i. En fremmedgjøring i forhold til arbeidets produkt, en fremmedgjøring i forhold til produksjonsprosessen, en fremmedgjøring i forhold til menneskets artsvesen, en fremmedgjøring i forhold til medmennesker. Fire nivåer her sånn. Men så er det altså at noen da henter ut, skal vi si, en merverdi, som man skriver i andre sammenhenger, av dette arbeidet da, som arbeideren utfører, og som da på en måte er noe utvendig, fremmedgjort og fremmedgjørende for arbeideren selv. For kapitalistene så er dette noe, altså for de som eier fabrikken, og de som da kan hente ut profitt, så er dette her noe som da bare fører til rikdom, velstand, som sånn sett er positivt for dem da. Og da får man også oppbygging av store privatformuer, privateiendom og så videre. Så som man skriver, privateiendommen er altså produktet, resultatet, den nødvendige konsekvens av det fremmedgjorte arbeidet. Privateiendommen er ikke noe naturlige som ligger der først. Det var der han begynte og sa at sosialøkonomien tar feil. Så det han mener har gjort nå er å vise at privateiendommen vokser frem med en analyse fra begrepet det utvendiggjorte arbeid, det vil si det utvendiggjorte, altså fremmedgjorte menneske. Så vi ser jo her at Marx allerede her, altså på 1840-tallet, er veldig kritisk overfor det økonomiske livet slik det har blitt innrettet i hans egen samtid da, og all den elendigheten som det fører med seg innenfor det fremvoksende proletariatet. Dette er noe han kommer til å kjenne nærmere da, når han flytter til England, som jo er det mest fremskredende industrialiserte samfunnet på den tiden her. Et veldig stort proletariat, altså en arbeiderklasse som virkelig er proletarisert da, ikke sant, som lever under veldig vanskelige, fattige, elendige vilkår. Så det er et tidlig eksempel da, fra 1840-tallet, på Marx sin kritiske analyse av det moderne samfunnet. Han er ikke bare en diagnostiker, men også en som etter hvert da forsøker å finne ut hvordan man skal komme ut av den tilstanden her, og det er det han skriver om etter hvert da, ikke sant, i Das Kapital og andre skrifter. Det er en revolusjon som må til, og en endring da i disse grunnleggende forholdene som man har i det kapitalistiske samfunnet, en endring når det gjelder da eiendomsrett og tilgangen til produksjonsmidler og slikt. Bare minne om at her ligger det masse podcaster. For eksempel så er det ganske mange om Marx, da en egen en om Marx og fremmedgjøring, som vi begynte å snakke om sist, for eksempel. Det er faktisk fire ulike podcaster om Marx her. Så skal vi begynne å snakke om Freud i dag også, og der er det tre om Freud da. Så både Marx og Freud er på en måte sånne moderne klassikere. Hvor aktuelle de fortsatt er, henholdsvis i forhold til samfunnssituasjonen, politisk situasjonen når det gjelder Marx, og da psykologifagen når det gjelder Freud, altså det er litt sånn omdiskutert da, men uansett så er det viktige på en måte skritt på veien da. I det historiske sett så er det viktige figurer, både Marx og Freud. Og for mange så leverer de perspektiver den dag i dag som er aktuelle da, i forståelsen av henholdsvis samfunnet og menneskepsyken. Teksten er jo da det egentlige pensummaterialet. Da har vi altså en egen mappe med tekster vi har lagt inn, mine gulmarkeringer, med uthevinger heter den mappen altså. Og sist så begynte vi da på Marx, Karl Marx. Og nå er vi i en periode altså, som er forholdsvis tidlig, altså på 1840-tallet, forholdsvis tidlig i Marx sitt liv. Så er det noen ganske tidlige skrifter vi nå egentlig kikker på. Før han da flyttet til London,
sant? Han måtte jo ambulere litt rundt omkring i Europa fordi han agiterte litt for sterkt mot makten, så å si. Paris, Brussel, Köln. Så flyttet han til London og bodde jo der i mange år. Da. Det var der han skrev dette storverket sitt, Das Kapital. Så det er veldig sånn kompakt, litt sånn teknisk, ganske krunglet å lese. Disse tidligere tekstene hans er på en måte lettere tilgjengelige. Da. Så vi har altså noen utdrag fra disse tekstene som han skrev på 1840-tallet. Blant annet så har vi altså da, slik vi allerede har sett, et utdrag fra ja, noe som her er kalt det fremmedgjorte arbeid, altså fremmedgjøringsbegrep vi så på sist. Vi snakket jo litt om det i forbindelse med Simmel og Tønnes også, at mennesket i, for Simmel, den moderne storbyen, og for Tønnes i det som man kaller Gesellschaft, mennesket blir i slike sammenhenger, altså fremmedgjort i en viss forstand, ikke sant? Altså de blir, de får en større distans til hverandre, man har ikke like tette bånd til hverandre som i sånne småsamfunn. De skriver også en del om hvordan man blir fremmedgjort i forhold til tingene, altså det blir en mer sånn fremmedgjort tilværelse på mange måter, og Marx tar jo opp, eller for så vidt, han tar ikke opp den ballen, snarere tvert imot. Marx skriver jo før både Simmel og Tønnes. Han er ikke den første som skriver om fremmedgjøring. Det er andre som også har brukt det ordet tidligere, verfremdung på tysk, det er brukt av flere filosofer tidligere da. Men det er liksom Marx som for alvor tar opp dette her og analyserer det, hva ligger i fremmedgjøring. Og så husker jeg det at vi da så på hvordan han deler inn fremmedgjøringsbegrepet i fire, så å si. Det er fire typer av fremmedgjøring, husker jeg kanskje. Men så har han også da noen refleksjoner over dette her med at religionen faktisk virker fremmedgjørende på mennesket. Og det skal vi se på nå i neste lille tekstbiten som jeg skal gå inn på. Men han nevner det også her i forbifarten et par steder. Kan se så vidt på det. Først her oppe, overgangen fra side 80 til 81. I denne teksten om fremmedgjøring så står det «Jo mer arbeideren sliter seg ut, desto mektigere blir den fremmede objektive verden han skaper som motstykke til seg selv, og desto fattigere blir han selv, blir hans indre verden, desto mindre tilhører ham som hans eget». Det er det samme i regionen. Jo mer mennesker flytter over på Gud, desto mindre beholder det for seg selv. Det er en fremmedgjøringseffekt også innenfor regionen, rett og slett. Altså, mennesket på en måte mister seg selv da, ved at man så å si flytter masse ansvar over på Gud. Så regionen har også en fremmedgjørende kraft i menneskelivet. Man fortsetter litt på det i den samme teksten litt lenger nede her. Her, øverst på side 83, så man skriver «På samme måte som den menneskelige fantasis, den menneskelige hjernes og det menneskelige hjertes egenvirksomhet i religionen, virker på mennesket uavhengig av individet, det vil si som en fremmed, guddommelig eller djevelsk makt, er heller ikke arbeiderens virksomhet, hans egen virksomhet, den tilhører en annen, den er hans tap av seg selv. Altså som individer, så underlegges vi da noe overindividuelt, altså for å ta opp igjen den distinksjonen jeg brukte da jeg snakket om Simmel. For Simmel så var jo på en måte menneskets tilværelse alltid preget av en kamp mellom de individuelle og det overindividuelle. Og sånn er det også her for Marx da, i en viss forstand. Overindividuelle krefter kan være regionen, sånn, som virker på mennesket uavhengig av individ. Individet blir da fremdurt i forhold til seg selv, på samme måte som arbeidet, arbeidsprosessen og den moderne produksjonsmåten også da virker fremmedgjørende, altså hvor individet, hvert enkelt individ da, blir lagt inn under noe overindividuelt som på en måte virker fremmedgjørende da. Man mister seg selv, taper seg selv, både innenfor moderne industrielle arbeidet og også da innenfor regionen, mener Marx. Og det er akkurat dette med regionen han går videre på da. Det neste utdraget vi skal se på, som er fra en annen tekst, hans fremmedgjøringsbegrep, det er ganske kjent. Også hans syn på region som opium for folket, er jo noe som, ja, i hvert fall ganske mange har hørt om da. Og her skriver Marx seg inn i den religionskritiske tradisjonen fra opplysningstid. Romantikken brakte jo på en måte det religiøse inn igjen på en helt annen måte. Altså mange av de førende, både intellektuelle og filosofene og kunstnerne i romantikken, de tok et oppgjør med opplysningstidens religionskritikk og gikk jo inn i regionen da og ble selv dypt religiøse. Så romantikken var på mange måter en slags kritikk av religionskritikken, for en del aktørers vedkommende i hvert fall. Men Marx tar opp
igjen da, på en måte, opplysningstidens religionskritikk. Og her er han inspirert blant annet av Ludwig Feuerbach, som da hadde store vanskeligheter med å finne en akademisk stilling, fordi han var såpass krass i sine utfall da, ikke minst da mot religionen. For selv om altså religionskritikken på en måte hadde gode kår på 1700-tallet, og den ble videreført av noen sånn gjennom romantikken, så var jeg på en måte skarp kritikk av religionen, og i dette tilfellet kristendommen, og eksplisitt ikke noe som nødvendigvis var veldig sånn karrierefremmende da. Så han hadde problemer med å finne seg noen faste stillinger. Han giftet seg med en kvinne som hadde en porselensfabrikk, og ja, de levde av det mer eller mindre, men så gikk den fabrikken konkurs, og det, ja, det var ikke så veldig enkelt for ham heller, hverken for Marx eller Feuerbach, så var det så lett å, skal vi si, klare seg fra dag til dag, som en konsekvens av at de var litt for maktkritiske i sin tenkning da. Og når det gjaldt Feuerbach, så var det særlig dette verket her, Das Wesen des Christentums, altså kristendommens vesen. Så kom vi 1841 da, og særlig det som Marx tok fatt i da, denne religionskritikken her som vi finner hos Feuerbach. Freud, som vi skal gå videre til i neste omgang, han fortsetter denne religionskritiske tradisjonen, i realiteten skal vi se på. Men altså, nå en linje da fra opplysningstiden til Feuerbach og videre til Marx da, i denne teksten her. Allerede i den første passasjen her, i dette utsnittet, og som jeg da har utøvet, så finner vi denne samme tankefiguren, at religionen er fremmedgjørende. At på en måte mennesket mister seg selv i religionen. Det er noe mennesket selv har skapt, riktig nok. Springer ut av mennesket selv. Det er ikke Gud som har skapt mennesket omvendt. Men i det mennesket skaper religionen, så taper det seg selv på en måte. Som det står her, grunnlaget for den irreligiøse kritikk er: det er mennesket som skaper religionen, ikke religionen som lager mennesket. Religionen er da menneskets egen bevissthet og selvfølelse når mennesket enten ikke har funnet seg selv ennå, eller har mistet seg selv igjen. Så det er noe som oppstår tidlig i menneskets utviklingsfase dette her, men det er likevel ikke noe som man kvitter seg med etter hvert, selv om man kanskje i opplysningstiden trodde det, og igjen da på 1900-tallet. Etter krigen, på 60-70-tallet, var det også en del som trodde det, at dette var noe som man ville så å si kvitte seg med etter hvert som man ble mer og mer opplyst og utdannet og fornuftig. Det har ikke skjedd. Nok en gang har vi vært vitne til da, skal vi si, regionens makt og kraft av menneskesinn, ikke sant, i vår tid. Selv om Nord-Europa fortsatt er veldig sekularisert, kristendommen har jo mistet mye av sin kraft og makt over, skal vi si, de menneskene som bor i den såkalte kristne verden i Nord-Europa i hvert fall. Men dette er altså en makt som ikke bringer det godt med seg, ifølge Marx, og det er på en måte bare en slags surrogatverden man oppretter, til dels da som en trøst, fordi verden og virkeligheten og dagliglivet er så traurig og trist og slitsomt, som står her. Den, altså regionen, er den fantastiske virkeliggjøring, altså virkeliggjøring i fantasien, da, der en mener med det, eller er det som ligger i den oversettelsen der, av det menneskelige vesen, fordi det menneskelige vesen ikke eier noen sann virkelighet. Det er fordi den virkeligheten vi lever i ikke er en sann virkelighet, som man sier. Altså, det er en virkelighet som er preget av slit og elendighet for de aller fleste. Kampen mot religionen er således indirekte kampen mot den verden hvis åndelige aroma religionen er. Ikke sant? Så hvis man da slåss mot verdens urettferdighet og elendighet, så vil man også samtidig slåss mot religionen, som på en måte bare er noe som vokser ut av verdens elendighet, altså som en trøst, som en surrogatverden. Som man sier videre, den religiøse elendighet er et uttrykk for den virkelige elendighet, og samtidig protestholdningen mot den virkelige elendighet, så det er noe sånn tvetydig i religionen. Det er ikke bare en trøst, men også en protest. Altså, mennesket har en evne til å tenke seg noe annet, da. Ikke sant, det er det som ligger dette her. Man tenker seg en vakker og sann verden, som er helt annerledes enn den verden man lever i. Riktig nok tenker man seg den som en hinsidig verden, men man kan jo også tenke seg den som en dennesidig verden, og da kan man tenke utopisk, så å si, og det er det Marx på mange måter gjør. Så han tenker seg en samfunnsmessig utopi, la oss kalle det, eller i hvert fall en slags politisk løsning, som noen vil si er en helt fjern utopi. Men også det Marx tenker er at det er mulig da, å skape en verden, en virkelighet på jorden, da, som da gjør at religionen ikke lenger er nødvendig. Som en trøst.
Men enn så lenge er det snakk om at regionen er, som det står her, folkets opium. Man ruser seg på regionen, man glemmer elendigheten ved å drømme seg bort til en hinsidig verden. Da. Det å oppheve regionen som folkets illusoriske lykke betyr å stille krav om dets virkelige lykke. Man må altså forsøke å gjennomskue at regionen bare er en illusjon som riktig nok kan gjøre en lykkelig i fantasien, kanskje. Men det er likevel en fattig trøst i forhold til hvordan det ville være å leve i en verden hvor man kunne da oppnå virkelig lykke i sitt dagligliv. Da. Krav om å oppheve illusjonen om dets tilstand er det samme som krav om å oppheve en tilstand som trenger illusjoner. Marx innser det at når man lever i en sånn elendig virkelighet som arbeiderne den gang gjorde, da, og fortsatt gjør, og store deler av verden selvfølgelig. Ja, nå glemte jeg hvordan jeg begynte den setningen, og tilgjør jeg det. Men i alle fall så ligger det dette her at man da må sette alt inn på og oppheve den tilstanden som trenger slike illusjoner som regionen da faktisk er. Da. Altså å gjøre denne verden bedre. Kritikken av regionen er således en kime, en kritikk av den jammerdal hvis glorie regionen er. I religiøse sammenhenger så snakker man jo av og til om jordelivet som en jammerdal, livet som en jammerdal, da jeg bruker Marx selv dette uttrykket. Men likevel så lager man jo en glorie på toppen av denne jammerdalen da, i regionen, men det er regionen selv som på en måte er en slik glorie da, ikke sant? Man forsøker da å skape en vakker verden, hinsides den jammerdalen vi da lever i det daglige. Men klubbet her er altså at man må forsøke, som man sier, å oppheve den tilstanden som trenger slike illusjoner som regionen da tilbyr oss. Og her trekker han da frem i dette sitatet da eksplisitt fremmedgjøringstermen en gang til. Etter at glorifikasjonen av menneskets fremmedgjøring for seg selv er avslørt, har filosofien som står i historiens tjeneste til oppgave å avsløre denne fremmedgjøring i dens hellige former. Kritikk av himmelen går dermed over til å bli en kritikk av jorden, kritikken av religion blir til kritikk av rettsordningen, kritikken av teologien blir til kritikk av politikken. Sånn at dette henger nøye sammen. Altså, regionskritikk er i realiteten samfunnskritikk, politisk kritikk. For regionen er egentlig bare da, som vi nå kommer ganske snart til, en form for ideologi som skyggelegger virkeligheten, da, sånn, som gjør at da arbeiderne og menneskene som lever da i dette samfunnet som Marx beskriver, får det som marxisten også av og til kaller falsk bevissthet. Regionen er på en måte en del av makten, maktapparatet, som da bidrar til å opprettholde makten. Da, sant? Fordi man gir noe som kan bidra til å trøste, så å si, alle de som trenger trøst i sin elendige hverdag. Så regionen er altså i realiteten en del av de herskende, og dermed også herskernes tanker, som man nå beskriver i neste del her, som også da marxistene ofte kaller ideologi. Det er det jeg går over på her. Dette er da hentet fra et verk som heter Den tyske ideologi. Akkurat det verket er litt sånn, altså man vet ikke riktig hvem som har skrevet hva der. Ja, det er i alle fall Marx og Engels da, som samarbeidet om dette her. Det var i Brussel, sånn midt på 1840-tallet. Men det har også vært andre inne i redigeringen her, som dere ser, så det er litt sånn uklart nøyaktig hva som stammer fra Marx her. Men Marx og Engels, de skrev jo flere ting sammen, altså Kommunistisk manifest er jo noe som de har forfattet sammen, for eksempel. Og det er for så vidt heller ikke veldig viktig, litt nøyaktig hvem som skrev hva her. Men det som er interessant er jo det at dette var et av de verkene fra 1840-tallet, som da ikke ble publisert før langt ut på 1930-tallet, da, 1932. Og disse her, ja, det vi kan kalle ungdomsverkene til Marx, altså det var liksom først på 1900-tallet, og litt ute på 1900-tallet, de begynte å bli lest for alvor. Det er altså de vi har på pensum her da. Som jeg sa, så er det altså slik at i hver epoke er den herskende klasses tanker de herskende tanker. Herskerne har ikke bare makt over produksjonslivet, altså det som marxistene kaller produksjonsmidler og produksjonsforhold og så videre. Det er også da makt over åndslivet da, over tenkningen. Altså den klasse som er samfunnets herskende materielle makt, er også dets herskende åndelige makt. Ut fra dette så springer da det marxistiske
ideologibegrep. Ofte så bruker vi jo da ideologi som en term som da dekker, altså tankesett, som det står her, av politisk art eller filosofisk art, altså konservativ ideologi, liberalistisk ideologi, marxistisk ideologi, altså det er på en måte sånn eksplisitte tanker og ideer som da ligger til grunn for eksempel politiske retninger da. Men marxistene bruker dette på en litt annen måte da. Så går til den engelske varianten av artiklen, det på Marxist View. Så kan vi se litt her på hva man skriver. In the Marxist economic base and superstructure model of society. Base denotes the relations of production and modes of production, and superstructure denotes the dominant ideology. Religious, legal, political systems. Sånn, man har altså det som man kaller samfunnets basis, som består da av, i vid forstand, materielle vilkår, produksjonsvilkår, livsvilkår, og så har man da superstructure, altså overbygningen, som er da noe ideologisk, da. Det er ideer, tanker, ikke sant? Men det springer ut på en måte av å henge sammen da med materielle basis. En overbygning er også da en legitimering av den materielle basis, at de materielle forhold er slik de er, ikke sant? Legitimeres da, som det heter. Altså forsvaret, kan vi godt si, av ideologien, av for eksempel religionen og av den type tanker og tankemønstre som da produseres av de herskende klasser. Da. Som det står her, the economic base of production determines the political superstructure of a society. Ruling class interests determine the superstructure and the nature of the justifying ideology. Ikke sant? Justifying, ikke sant? Legitimerende, noe som forsvarer på en måte at tingene er slik de er, på det materielle nivået, altså i produksjonslivet og så videre. Så det er altså en helt klar sammenheng altså mellom det materielle, altså det som man kaller basis i marxismen, og det åndelige, la oss kalle det, det man altså da kaller her på engelsk superstructure, på norsk så kaller vi det gjerne overbygning da. Og dette gjør jo da at ideologi da ikke bare blir et sånt eksplisitt tankesett som da behersker den og den politiske retningen og sånn politisk ideologi. Det blir altså et sånt tankemønster som de herskende klassene produserer for å, så å si, forsvare, legitimere at samfunnsforholdene er slik de er da. Og det er da marxistene også snakker om falsk bevissthet. Altså det sier at ideologi er i grunnen falsk bevissthet, altså det er løgn på en måte. Altså ideologien, de herskende klassenes tanker, de lyver om hvordan ting faktisk er da. De lyver om de egentlige maktforholdene og produserer tanker som da bidrar til at man ikke på en måte får øye på urettferdigheten og elendigheten da, ikke sant? Som bidrar til å forsvare, legitimere status quo, rett og slett. Som det står her, i forlengelsen av det jeg siterte fra den engelskspråklige Wikipedia-artikkelen, de herskende tanker er ikke annet enn det idémessige uttrykk for de herskende materielle forhold. Videre, de individer som utgjør den herskende klasse er blant annet også bevissthet, og derfor tenker de, selvsagt gjør de det, i den utstrekning de hersker som klasse og bestemmer en historisk epoke i hele dens omfang, er det klart at de gjør dette helt ut, at de således også hersker som tenkende individer, som produsenter av tanker, og at de regulerer produksjon og distribusjon av sin tids tanker, at med andre ord deres tanker er epokens herskende tanker. Det er altså en maktelite da, som da har kontroll med hvilke tanker som så å si behersker offentligheten. Det er jo ganske sånn aktuelt, det er veldig mye snakk om det i dag, ikke sant? Om at det er en sånn mer eller mindre hel- eller halvintellektuell elite av journalister og politikere og altså folk med ulike typer av makt da, som behersker på en måte ordskiftet da, altså det som legges frem i mediene og altså ikke minst har det blitt veldig sånn brennaktuelt nå i forbindelse med flyktningdebatten, ikke sant? Hvor det er noen som sier da at mediene har en sånn veldig klar politisk agenda og slipper bare til liksom et fåtall av stemmen og så videre. Så det er en veldig sånn aktuell debatt egentlig da. Selv om det på en måte kanskje er litt andre grupperinger som er aktører i dag enn det Marx tenkte på da selvfølgelig, som da på en måte kapitalistene versus arbeiderklassen. Så det er likevel en høyst aktuell debatt da, ikke sant? Det er veldig sånn skepsis mot elitene, bare tenk på USA også, Donald Trump, det er jo
Man synes i Europa at det er merkelig at han får den oppslutningen han får. Det er jo ikke minst fordi han altså er helt sånn konsekvent i sin kritikk av både liksom Washington og den politiske eliten og medieeliten, da, ikke sant? Så han har helt sin egen agenda, han har penger nok til å kjøre sitt eget løp. Så klart, det er veldig sånn, i dag er veldig sånn, synes det var en sånn tydelig motsetning mellom noen typer av eliter, politiske eliter, eliter i mediene, i akademia, næringslivseliter, ikke sant? Og da de som føler at de på en måte ikke får slippe til da, i offentligheten, ikke sant? Selv om man har jo mer enn nok av internettfora og kanaler hvor man da kan skrive hva man vil, og der er det jo veldig mye rart. Men altså på en måte i den mest synlige delen av offentligheten, da, så er det liksom veldig sånn strengt kontrollert, mener mange da. Det er noe, en debatt vi kjenner godt til da. Men som sagt, altså, det er liksom litt andre relasjoner, da, liksom, litt andre typer eliter enn det egentlig Marx skriver om her, hvor det var veldig klart liksom, kapitalistklassen av menn, for så vidt, som man nå kommer til, i samarbeid da med ja, det vi ville kunne kalle akademikere da, i dag, som står her. Arbeidsdelingen som vi allerede tidligere har truffet på som en av hovedkreftene i historien, kommer nå også til uttrykk innen den herskende klasse som en deling av det åndelige og det materielle arbeid, slik at innen denne klasse, den ene del opptrer som denne klasses tenkere, altså akademikerne, de intellektuelle. Mens de andre folder seg mer passivt og reseptivt til disse tankene, fordi de i virkeligheten er denne klasses aktive medlemmer og har mindre tid til å gjøre seg illusjoner og tanker om seg selv. Næringslivsdelen da, av eliten. Innen denne klasse kan denne spaltning til og med utvikle seg til en slags motsetningsforhold og fiendskap mellom de to delene. Sant? Vi vet jo det at det, tradisjonelt sett, i hvert fall i modern tid, så har man jo tenkt at akademikere, i hvert fall Norge intellektuelle, i stort sett har vært ganske sånn venstreorientert og da kritiske på en måte til kapitalen. Da, ikke sant? Det er i veldig stor grad. I Norge var det sånn i hvert fall på 60, 70, 80-tallet. Men dette motsetningsforholdet da, faller bort av seg selv ved et hvert praktisk sammenstøtt hvor klassen selv er i fare. Ja, da søker elitene sammen da. Men klart, dette bildet stemmer nok ikke helt med hvordan det liksom, har vært nå i det moderne Norge i noen ti år da. Men likevel, altså, det at du har noen eliter som måtte behersker skal vi si, de materielle produksjonsmidlene, og så har også da andre eliter som behersker i veldig stor grad det vi kan kalle de åndelige produksjonsmidlene, altså medieverden og sånt, altså det er nok reelt. Selv om man med internett selvfølgelig har fått en helt annen mulighet til å kunne da delta i en eller annen form for offentlighet, da, selv om man på en måte ikke tilhører disse offisielle elitene. Men ofte så er jo det snakk om sånne bortdemte fora, hvor på en måte er bare de som mener akkurat det samme som holder på, ikke sant? Og bare, ja, man får et sånt ekokammer som man ofte snakker om. Det er liksom ting vi kan i noen grad kjenne igjen i dag, tror jeg. Jeg skriver da også om hvordan da man innenfor akademia, for eksempel historikere, og det vil jo da også forlengs av det sikkert si idehistorikere. Idehistorie var jo på en måte ikke et eget fag den gangen som så da, men man hadde jo filosofi og filosofihistorie, litteraturhistorie og så videre. Altså historiske fag generelt da, de som driver med det, kan vi si, bidrar da til de terskende tankene, bidrar til denne ideologien da, som opprettholder og forsvarer og legitimerer måtte de eksisterende maktforhold som står her. Hvis man nå i sitt syn på det historiske forløpet løsriver den herskende klasses tanke fra den herskende klasse, hvis man selvstendiggjør tankene og blir stående ved at i en epoke var det de eller de tanker som var fremherskende, uten å bry seg om vilkårene for produksjonen og om produsenten av disse tanker, hvis man altså ser bort fra de individer og verdenstilstander som lå til grunn for tankene, kan man for eksempel si at i den tiden aristokratiet hadde makten, var det begrepene ære, troskap med videre, og i den tid borgerskap hadde makten, var det begrepene frihet, likhet og så videre som var fremherskende. Ja, her ser vi da Marx sitt krunglete tysk filosofiske syntaks. Da. Han skriver på en måte i en sånn ganske, skal vi si, tysk kanselliaktig stil da, med et komplisert syntaks. Men i alle fall så har man da i sine historiske studier ved universitetene da, innenfor akademia, mener Marx, en tendens da, til å se bort fra basis, altså materielle forholdene, vilkårene for produksjonen som det står her, og så studerer man liksom bare tankene da, i litteraturhistorien, i kunsthistorien, i filosofihistorien, og da etter hvert i det historien når det oppstår som et eget fag på 1900-tallet. Som det står her videre, at dette historiesyn som er felles for alle historieskriver især,
siden det 18. århundre, vil nødvendigvis støte på det fenomenet at det er stadig mer abstrakte tanker som er fremherskende, det vil si tanker som stadig mer antar en generell form. Enhver ny klasse som tar den tidligere herskende klasses plass, er nemlig, allerede for å kunne realisere sin målsetning, nødt til å fremstille sine interesser som alle samfunnsmedlemmers felles interesser, eller idemens uttrykt, og gi sine tanker en generell form, og fremstille dem som de eneste fornuftige og allment gyldige. Sant? Det er ulike klasser som oppgjennom historien har vært det herskende. Ikke sant? Det har vært, altså først var det mot aristokratiet, så fikk man borgerskapet da, som overtok som på 1700-tallet som fremherskende klassen, og man fikk da kapitaleiere, fabrikkeiere, kapitalister, som de førende innenfor borgerskapet. Da, og i takt med dette her så får man altså da skrevet historien på nytt, og man får litt ulike syn på hva som er drivkreftene i historien, hva som er fremherskende, skal vi si, fremherskende tanker i historien. Og Marx sier det her at etter hvert som man skrider frem, så må man liksom fremstille sine interesser, altså borgerskapet vil fremstille sine interesser som mer generelle enn aristokratiet, som tidligere var den herskende klassen, ikke sant? Jo, vi står for noe universelt, sier da borgerskapet. Nå har vi på en måte brutt aristokratiets maktmonopol, da er det vi. Det er borgerne som står da for det sanne og det gode og det generelle, på en måte. Og så kommer det da nye klasser frem, kanskje, som da vil forsøke å på en måte gå opp på et enda høyere nivå og sier at nei, det er vi som står for og representerer det generelle, det globale, ikke sant? Globalisering er det snakk om i dag. Og EU som sådan er også som prosjekt, kanskje, som forsøker å på en måte skape et minste felles multiplum som mange opplever som kunstig. Det er litt sånn på siden kanskje akkurat det Marx skriver, men altså likevel noe av det samme. Og det viser seg at det kanskje, i hvert fall i dagens situasjon, ikke helt holder da. At det er noen, på en måte, det er noen interessemotsetninger her som man ikke klarer å dekke over ved hjelp av sånne vakre generelle termer om globalisering og så videre da. Så det er kanskje noe vi kan trekke ut av dette her også, og som er litt lignende i dag, men som ikke er akkurat det samme da. Ja, bare ta dette her til slutt da. Mens i dagliglivet hver eneste kremmer med et godt kan skjelne mellom det som utgjørs for å være, og det vi vet hva det virkelig er vår historisk skrivning hittil ikke nådd frem til denne trivielle erkjennelse. Den tror hver epoke på dens ord, hva den sier og innbiller seg om seg selv. Og så var det mange som tok inntrykk av Marx, og som forsøkte å begynne å skrive en historie da, som var mer, skal vi si, mistenksom i forhold til hva aktørene selv sier da, til enhver tid. Som hadde et mer maktkritisk perspektiv. Altså Marx fikk i høyeste grad stor innflytelse også innenfor akademia. Ikke bare innenfor politisk liv, praktisk politikk. Men det er mange historikere og andre innenfor akademia som har tatt lærdom av Marx og forsøkt da, liksom, å analysere for eksempel historiske fenomener ut fra et sånt skarpt, analytisk, kritisk blikk. Da. Og derfor altså, fikk man også en da, etter hvert som marxisme da, altså, også for alvor tok fatt i de akademiske miljøene, ja, særlig etter krigen, da, så fikk man altså en veldig klar venstresving innenfor akademia, ikke sant, blant intellektuelle. Altså tidligere, altså gjennom 1800-tallet, og for så vidt også første eller 1900-tallet, så var jo typisk da akademikere mer på en måte en del av den, skal vi si, konservative makteliten da. Så fikk man da en ny utvikling innenfor akademia etter krigen da, hvor de intellektuelle da ble mer sånn venstrevridde. I dag er det litt mer tvetydig enn det der da. I alle fall, Marx har hatt stor betydning med sin ideologikritikk da, sant? Med sin påpekning av at det er viktig da å ikke ta aktørene i enhver epoke på ordet, så å si, ikke tro dem på deres ord, men forsøke å gå bakom og forsøke å avsløre dette ideologisnakket da, at det nettopp er ideologi i marxistisk betydning, altså falsk bevissthet, som da dekker over på en måte realitetene. Og Marx er da fortsatt i den forstand i høyeste grad aktuell da, innenfor akademia. Altså, han har jo bidratt med en sånn type maktkritisk, ideologikritisk perspektiv, som fortsatt mange drar med seg innenfor det som kalles culture studies, for eksempel, som jo da oppstod på 60-tallet i angloamerikanske sammenhenger, med for eksempel Raymond Williams i England. Altså, det var jo helt eksplisitt. Måte en altså ikke nødvendigvis marxistisk prosjekt, men et sånn type maktkritisk prosjekt da. Sånn type tverrfaglig prosjekt hvor man da ikke minst studerer makten, og det gjør man en dag i dag, altså. Culture studies. Så det er nok ikke helt
i våre dager som Marx mener at det var i hans tid, altså at akademikere, deriblant da historikere, bare er på en måte en slags del av ideologimaskineriet, da, altså som bidrar med tanker som så å si legitimerer, forsvarer det bestående. Det har jo blitt mye mer kritiske perspektiver da, som har kommet inn i akademiet, blant annet takket være Marx selv. Og derfor så sier man at Marx er en av de som målbærer det som man etter hvert har begynt å kalle mistankens hermeneutikk. Altså hermeneutikk går jo på fortolkning. Altså alle historiske forhold må også fortolkes, og de må fortolkes ut fra en mistenksomhet. Da, ikke sant? Man kan ikke ta alle aktører så å si på ordet. Man må gå bakenfor ordet og bak overflaten. Man må være mistenksom i sitt møte, da, ikke minst med makten. Ikke sant? Så mistankens hermeneutikk. Når man har begynt å snakke om det i tilknytning til Marx, men også da i tilknytning til neste vi skal se på, nemlig Freud. For et poeng for Freud er nemlig at man heller ikke kan ta folk på ordet. Der er det mer sånn individorientert, ikke sant? At vi alle sammen, vi bærer rundt på i vår psyke noe usynlig, noe som også er usynlig for oss selv, noe underbevisst som pipper frem i ulike sammenhenger, da, så vi kan ikke engang ta oss selv på ordet. Altså, vi må være mistenksomme til og med mot oss selv, da. Vi er ikke herre i vårt eget hus, eller, ja, det er en litt sånn kjønnet metafor, hva skal vi si, hverken herre eller dame i vårt eget hus. Nei, det blir litt feil å si, men altså i hvert fall, skjønner hva jeg mener. Vi må ha et mistankens blikk, da, et mistenksomt blikk også på hver enkelt, og også ikke minst på oss selv, da. Så det er noe vi skal begynne på neste time, da, se på da. Så da sier vi farvel til Marx, tror jeg. Spørsmål, kommentarer? Sier Marx dere noe i dag, eller er dette på en måte bare historie, tilbakelagt? Eller er det fortsatt noe som kan si oss noe? Kanskje. Jeg prøver i hvert fall å trekke noen sånne linjer fremover til vår egen tid, da, for å liksom forsøke å finne ut at, eller finne ut om det faktisk er noe som kan aktualiseres, da. Og mange mener at Marx fortsatt er aktuell, da. I alle fall som analyseredskap er hans teorier aktuelle. Selv om det politiske prosjektet hans er jo fungerer mange lagt dødt, da. Jeg synes det var veldig fint å lese det han har liksom om at man mister seg selv, at liksom mennesken ikke får brukt den åndelige delen. Fordi at det som veldig mange assosierer med kommunismen er jo at alle skal bare være helt like, altså brått. Men hans tanke var jo liksom motsatte. Ja, og det er noe som er særlig synlig i disse her tidlige verken til Marx, da. Altså særlig etter fremdelingsbegrepet. Der er han klart påvirket da, faktisk av en del romantiske tenkere, som også la veldig vekt på dette her med mennesket som et skapende, kreativt vesen. Altså som Schiller skriver da for eksempel om menneskehetens estetiske oppdragelse. Jeg vet ikke om du husker det fra romantikkemnet, ja. Sånn at det er liksom innenfor det estetiske området ved å drive med kreativ kunstnerisk virksomhet at mennesket først og fremst kan leve ut sine evner som menneske, da. Og det er på en måte litt i forlengelsen av det Marx skriver her i disse tidlige arbeidene sine om fremmedgjøring, da. Sånn at vi får ikke brukt disse evnene i oss selv, da, i den moderne produksjonsprosessen. Jürgen Habermas, altså, på en måte har vært filosofikongen i Tyskland i noen ti år nå, han skrev et verk på 1980-tallet som heter De filosofiske diskurs, det moderne, ikke? Altså, modernitetens filosofiske diskurs, hvor han har en sånn liten ekskurs, altså en liten innsnitt, hvor han nettopp skriver, det er altså forbindelsen mellom Schiller og Marx, faktisk. Så det er jo mange som har påpekt den forbindelsen der, altså. Det er ikke noe jeg finner på nå. Men klart, den senere Marx, som skriver Das Kapital, der blir det mer sånn økonomi, altså mer sånn teknisk. Så det er riktig som du sier, altså her får man kanskje et litt annet bilde av Marx enn det mange har, da. Som også en som er opptatt av mennesket som et kreativt, skapende vesen, da. For lengst av romantikken.